Hei, alle sammen. Nå har jeg feiret min 94-årsdag i 3 dager, og jeg takker så veldig mye for all oppmerksomhet, og at dere ønskede meg god jul. Jeg mener god fødselsdag. Jeg tenker veldig mye på dere alle sammen, og dere betyr veldig mye for at jeg skal kunne skrive. Ha det godt.